En vedovn er selve symptomet på hjemmekos, men kosen kan forsvinne fort hvis røyken fra ovnen siver ut i stua. Før de gikk til anskaffelse av en ExoDraft røyksuger, vegret Grete Østgaard og hennes ektemann seg av og til mot å bruke eller gjenfyre vedovnen sin, rett og slett fordi røyk lekket ut i stua. Problemet var at vi nesten aldri fikk varme, fordi at det trakk ikke, og det bare flammen døde ut. Og vi bare ble irritert over at vi hadde en peis som ikke fungerte. Så varmen hadde vi ikke, og så var det rett og slett sånn at vi hele tiden bare måtte åpne døren for å få trekk. Og det ble ikke den kosen som vi hadde tenkt. Ei heller den varmen som vi hadde tenkt. Etter at vi har fått røyksugeren, så fungerer jo dette fantastisk bra. Og det er jo en fryd. Vi koser oss med den, og det avgir varme. Og vi slipper å irritere oss over at det ikke fungerer sånn som det ikke gjorde. Så vi er veldig fornøyd. Jeg har vært kjempetilfreds med leveringen både fra Varmeforum, og likeledes så har vi jo hatt elektriker oppe på taket som har lagt opp systemet der til pipen. Og fra Varmeforum så var de veldig greie og var flinke til å informere oss de også. Grete fikk råd og veiledning ved kjøp av røyksugeren hos Varmeforum i Trondheim. De vet alt om røyksugere, vedovner og viktigheten av korrekt skorsteinstrekk. Du kan også få veiledning og kjøpe din ExoDraft røyksuger hos Varmeforum. Du finner din nærmeste forhandler på exodraft-røyksuger.no. Få mer trivsel med ildstedet ditt med en ExoDraft røyksuger.